Handlingsrom. Har du bestemt deg for å trå inn i lederrollen, så er det flere praktiske grep du bør ta for å skape et solid fundament for ditt framtidige lederskap. La oss videreføre refleksjonen rundt forskjellen på å ha en lederposisjon og å være en leder. Det er fullt mulig å ha en lederposisjon uten faktisk å være en leder. For å være en leder er det nødvendig å ha et handlingsrom. Ditt handlingsrom bestemmes av i hvilken grad du har mulighet til å påvirke din hverdag ved at du kan ta beslutninger som angår det feltet du er satt til å lede. Må du løpe til en overordnet hver gang du vil ta et grep du mener det er nødvendig å ta for at du skal gjøre jobben din, så har du lite handlingsrom. Kan du ikke ta beslutninger i det hele tatt, så har du ikke handlingsrom i det hele tatt. Og da er du heller ingen leder. Men er det ikke din leder som skal sørge for at du har handlingsrom? I en ideell verden, hvor du har en bevisst og dyktig leder, så sørger hun for å klargjøre ditt handlingsrom sammen med deg. Likevel er det ofte slik at du mottar en stillingsinstruks fra lederen over deg, som sier hvilke oppgaver du har ansvaret for, men stillingsinstruksen sier sjeldent noe om hvilket handlingsrom du har. Det er din oppgave å sørge for at du skaffer deg et handlingsrom som leder, hvis du har gått inn i lederrollen og ser at du ikke kan ta nødvendige beslutninger. Da må du lede oppover.